Hei og velkommen til Hogdal Media. Jeg er Alvis, og i dag så skal vi spille Zelda. Open your eyes. Wake up, Link. Jeg har juksa litt, sant? Jeg har prøvd det litt. Ja, men nå skal vi starte på et nytt game da. Og da er vi Link, som vi styrer da. Det er første gangen vi streamer fra Switch. Ja. Så det er en test. Får se om det går. Ja, nå er jeg Link, ja. Så da er jeg Link, som dere ser her. Og så har jeg våknet etter opp fra noe koma eller noe sovegreier i hvert fall. I denne kapselen her. Det var et ganske kult rom da. Litt sånn stjernetegn kanskje. Mønster på veggene. Ganske kult. Men hva er dette da? Hvis vi går bort hit. Eksamen. Is a Sheikah slate. Det er bra. Take it. It will help guide you after your long slumber. Sheikah slate. Sheikah slate. Sheikah slate. Da får vi ta den da. Oi. Ja, nå skjer det opp da at vi har fått den. Det er veldig stille, da. Så da styrer jeg den ut her, da. Oi! Her var det litt ting. En tønne. Ingenting spesielt? Nei? Nei? Her er kister, da. Det er jo alltid bra å ha. Bukse. Ja. Bukse er lurt. Godt brukt bukse. Det kan være lurt å ha. Skal vi åpne inventory da? Ja, ta på deg. Det kan være fint å ha. Det var sånn kul grafikk. Ja. Litt sånn anime-aktig. Anime-aktig grafikk. Det er tunne da, var ikke så masse å ha. Men det er til sist da. Wow! Nå har han jo sett det jo. Det er... Gammel skjorte. Passer vi inn til å lage det? Men ser du den måleren under den grønne prikken der? Så står det Celsius, og så står det blått til venstre og rødt til... Ja. Om man er for heit eller kald. Er det... Oi, er det temperaturen hans? Ja, tror ikke du det? Jo. Så nå når han får kle på seg, så blir han i hvert fall ikke for... Ikke for kald det, for åpnevis. Det er jo bra da. Disse tønnene er noe spesielt med disse, eller buksene da. Man kan bytte det. Men da, vi kan se litt mer rundt i rommet her. Er det noe mer ting? Trenger vi å dytte noen klosser en plass? Nei. Nå har vi jo prøvd dette her nett før, så... Ja, da får vi. Det er vel ikke så mye mer å gjøre her, var det? Nei, jeg tør ikke. Åpne døren. Åpne døren. Det kan vi. Hold the Sheikah slate up to the pedestal. That will show you the way. Ja. Sheikah slate. Men vet vi hvor hverandre er og sov på en måte i den der sovekrybba? Nei, men vi vet at han er lyset som skal skinne over Hyrule
igjen. Det ser ut som sånn her hjernemask. Det der er, ja, det der tinga på innskjeringsgren ser ut som en hjerne. Handling kan minne meg nesten om Ang fra Avatar. Som liksom har sovet i mange år. Ja. Men han har sovet kjempelenge, og så ser man ut, og så skal han hjelpe alle. Ja. Det var litt likt. Oi, nå skal vi klatre opp her. Det svetter voldsomt. Oi. Det er veldig fint her. Sett deg ned og slapp av. Se hvor fint det er. Se hvor kule grafikken er. Litt sånn anime. Og der er Mordor fremme, ser du det? Å, jeg har slått det. Det er fint det der med røyk og sånn. Ser du nesten ut som Mordor ringene ser. Tror du vi skal liksom opp på deg i fjellet en gang? Ja, typer det. Men nå må vi ned og snakke med han der. En gammel mann. Oi, det glinser. Ah, vi fant en pinne! Wow! Attack. Ja. En angrepspinne. Ja, men det er lurt. Nå er det ikke mer glinsende ting her. Sopp. Sopp. Sopp er fint å ha. Da får man et halvt liv hver sopp man etter. Det er bra. Leiter seg. Er det noe andre ting her? Plutselig et sverd som ligger i en plass. Nei. En pinne. En pinne til. Ja. Pinne er pinne. Det er fint å ha pinne. Vi har jo spilt det før, men jeg husker ikke helt. Kristian, nå har jeg to pinner. To pinner, det er bra. Ja. Med soppa. Det kan jeg aldri få nok av. Ingen timer. Oi, det er noe her borte da. Å, det er pinnen. Det er pinnen, ikke det? Men jeg bare tenkte på denne steinen, så var det sånn fin at de har rodlet, men hva er det du treffer hvis du ikke lar denne rippen? Oi, skal vi se hva vi treffer? Kanskje lurt oss å se at du ikke treffer denne fyrene dine? Jeg tror kanskje jeg kan treffe den. Kanskje la den være? Ja. Ja. Det er bra du ser potensialet i alt mulig. Vi har rodlet stein før. Ja. Eple! Hopp opp og ta det. Ja, prøv. Nå skal jeg tenke. Poppe knappen og så. Oi! I luftig. Men der må du klatre. Ja. Oi! Den siste der spørsmålet om å... Hoppe og så ta i lufta. Hoppe bort over der. Oi! Å, vent, jeg kan klatre på her da. Oi, nå... Link. Kanskje styre? Head for the point marked on the map in your Sheikah slate. Skal jeg ta fram den da? Ja. Ja. Så vi skal bort. Nei, bort. Dit. Bort dit, ok. Ja. Trykk opp på den. Ups. Eller, ja, nå ser jeg den der dine. Ja. Ok. Men jeg vil ha eple her først. Ja, men det er menneskelig. Er det noe her borte galt? Nei, ikke noe spesielt. Yes! Jeg klarte å få eple. Et baked apple. Den raser meg. Å nei! Ja. Så vi får lov til å ta eplene, så. Snakker med han. Kanskje det er Link når han er gammel. Kanskje. Det hadde vært litt kult, da.
Great Plateau. Det store plateauet. Han var litt kul, da. Er det lyktene, eller? Ja, litt... Datt ut? Men det er jo fint, jeg er på nå. Er vi... Funker det? Ja. Ok, så vi tok fakkelens, og han spør hva vi skal bruke den til. Til å tenne på ting. Det er jo normalt. Ja, dette kan vi. Så han sier da at vi kan bruke fakkelen som et våpen, men vi har en pinne som funker like bra, så da bruker vi den. Så vi snakker med noe mer, eller? Nei. Her er øksa. Hva er det? Oi. Det er du. Så vi... Så snakker. Ja. Her er øks. Det må jo gigantisk. Skal vi se? Prøv å ta den. For den går fra 2 til 3. Ja, så da er den et takk bedre. Skal vi... Oi! Hvordan var det med å bytte et våpen? Du ser oppe til venstre der, så heller du inn bortover der, ja, og så... Så vi prøver den. Det er noe som kan bruke. Jeg skal prøve... Det går graf. Oi, funker det? Ja. Oi, jeg kunne ta den! Det stod take. Jeg må se om jeg finner en til. Han flaug. Ta en levende hund. Nei, jeg tror det var sånn... Det var med noe sånn der... Sånn der øyenstikker eller noe sånt. Ja, det var bare flaugen. Nei, det tror jeg ikke. Ja. Det er sånn som jeg drev på med i gamle Gameboy Zelda. Det var masse glas. Glas. Oi! Ah! Jeg vil ha den, ikke selv. Din fisle-greia. Den bare forsvant jo. Nå kan jeg spørre rekke opp her, da. Jeg må kaste fein fort, og så bare ta den. Fle! Ta litt sånn eple, sånn vi har litt sånn... Hvis jeg dør et par ganger, så... Eller holder på å dø, da. Så får jeg litt mer. Jeg tror ikke jeg har kreftet til å ta det der. Det er eple, jadle. Åja, det kan enda på samme plass også. Ja, sånn. Ja. Da må jeg så i sted. Ja. Ja, ok, vi går videre. Kanskje jeg må... Det gamle Gameboy-Zelda der også var så masse græs, og så slår du i deg, så faen du mynta. Nei, jeg er ikke klar til å ta den. Jeg må bytte våpen. Ja, du må jo snu, så du ser om han kommer da. Nei, han kommer ikke. Flytta kamera så du ikke ser dem etter. Jeg må bare ta tilbake til kvisten min. Jeg tror det er litt tryggere våpen. Skjønner du? Det var litt lettere. Pinnen er et tryggere våpen. Nei, men det var litt lettere å bruke. Oi, fugl! Lur på når du får båge i gang til å skyte sånne våpen. Åh! Ja, for du kan jo sikkert da, og så lager man sånn. Hva er det som ble noe spesielt her? Jeg så noe som glittret. Her på plass. Der. Oi, nøtt. Er det noe opp i treet? Nøtt. Oi. Hæ? Ja. Skal jeg klatre opp til toppen? Det er ikke klisert. Oi, der er noe som glinser opp. Et reir. Nøtt. Nei, er det reir? Ja, det er et reir. Men så er det noe sølv. Egg. Ja. Egg. Nei. Åja, nå skal jeg ikke lide. Nei, det var bra. Jeg skal ta det egget. Det så litt god ut. Men det er litt sjeldent, det er ikke det. Det er litt vanskelig å gå opp i tre og finne. Så da håper jeg det er hvertfall lettelig. Ja! Omelett! Omelett og krep. Det er litt krep. Krep. Skal jeg bare se. Lager krep.
Inget mer? Krabbi. Nei. Ha, det var litt stille. Det var toft. Skal vi se om jeg klarer å klatre ned? Nei. Ja, bare hoppa det. Ja da, det er egentlig fint. Ta litt sånn nøtteliten. Nøtteliten, det er hos ekorn. Jeg tror det. Nøtteliten satt i toppen av et tre. Den er monster bare... Nei! Hopp, hopp, hopp! Slå henne. Oi. Oi. Du må ta en annen. Ta en annen. Du må ta en annen. Nei, den tar seg ned med et UL. Ja, men du må finne et annet våpen. Jeg prøver. Jeg prøver. Nå gjør han pausa når du gjør det. Det er jo juks. Nei. Ups. Nei, jeg mister bare et halvt. Gå opp da. Men det var... Ja, pinnene mine blir jo ødelagt. Ja, du tok den. Ja, en ny pinne. Fikk du på det? Å, horn. Ok. Hva sa du kan bruke den, sa du? Du kan ta inn i en stewing for å lage eliksir med det hornet. Ja. Ok. Og så en ny pinne, fordi at... Oi, det var litt skummelt, for pinnen min ble ødelagt. Kunne jo strengt tatt av lukk, sier han. Jo, men... Den er litt tregere. Ja. Ja, ja. Det funker jo. Men jeg tror jeg er så veldig bygd for å drepe dem også, og det er så det gikk jo ikke så veldig bra. Jeg tror vi har fått ganske mye ting nå, som vi trenger å lete så mange flere ting. Det var litt morsomt. Se henne nede i skogen. Åh, det går en lærer. Ja, se nede i skogen til venstre. Ja. Hvis du stopper, så ser du. Der er en ting, Kari. Der oppe til venstre. Der er jo et vilsvin. Så er det noe røde greier. Jeg vet ikke hva det er noe. Det ser ut som et vilsvin, det er det. Men der borte er det noe. Vent litt. Men det der nede, det ser ut som et vilsvin. Er det der sånn bokolin? Det var det det heter, sant? Bokolin? Jeg kan ha bokolin. Der er det et ekko, da. Ok, stå. Å jo, det er et vilsvin. Kan vi ta det? Du klarer ikke å ta det med en pinne, vet du. Nei. Det springer fort, da. Ja. Ja, ja. Men skal jeg gå ned dit? Det er et til vilsvin. Det er et vilsvin, ikke det? Det er det. Det er ikke... Jo. Det må være. Da så de ganske trygt ut da. Men sånn Oi, real skille. Life så kan jo vildsvin være temmelig farlig. Det er sant. Da er ekorn da. Ja. Så har den. Det var fint da. Å, det var søt. Men så er det økse i stedet for da. Smaker godt. Har du smakt det? Jeg kan ta økse min da, og så går vi ned her. Å nei, der er noe rødt der borte. Men det er langt vekk. Langt vekk. Jeg synes det var ganske nærme. Nå hørte grisen deg. Men det er ingenting da. Nå må den stikke fra. Du ser her, det er nire. Nire der på skjermen. Nire til høyre, så ser du da rosa. Ja. Det er mye bråk. Ja. Da hjelper det å snikke. Jeg vil ta den! Hvis du setter inn i... Oh, der er det noe. Hvis du er en sånn kult, så er det bare sånn. Nei, da var ikke det sånn. Ja. Men det var litt fint. En borg eller noe som har skjedd. Noe sånn. Et lite hus, kanskje? Nei, det var ikke det gjemt noe sånn borg eller noe. Åh, det vokser jeg ikke. Bare noen til kjellet ditt. Kjell til venstre, kjell til venstre. Følte ikke meg. Jo, men det var noe røyk, ikke et bål og noe greier. Er ikke det i skogen her en plass? Kanskje. Men det var ikke så glittret når jeg så i sted. Her nede en plass. Det var, jeg så noe så glittret i hvert fall. Jeg vet ikke hva det var da.
Er det det der? Nei, den er stygging. Ja. Ja, jeg vet ikke om jeg skal gå bort dit med vilje. Men vi må jo gå bort av gula punktet. Åja, ja. Og det er denne vegen. Nei, men det er to der. Ja, men du kan gå rundt der. Du kan gå rundt der på den. Bare en liten fisk i vattnet da. Bare fisk. Nei, det var en frosk! Hva stod du kunne gjøre med en akkurat meter da? Sier du ja? Og der er fint. Ja. Cook it with monster parts. Så koker den med monster for å, monsterdeler for å få speed boost. Er det, så den her liksom? Kul. Den og frosken, og så blir det en elixir? Sikkert, sikkert. Det er litt kult da. Så det er en til frosk. Ja, det er bare å samle den. Jeg må bare passe på at det er monster ikke ser meg. Frosket i rommet. Det var en tid der. Nei, det var så nærme. Kristian! Nei, det er stakkart. Ah, hvor svant han er. Det var en frosk tid der. Ja. Der, ja. Nei! Oi, han er kjappe. Nei, nå snakker han ned i jorda. Nei, du, dette er gjort. Ja. Den bare forsvinner ned i bakken. Jups, jeg fant det. Det er greien der, da. Det er tenkt det, sånn der. Nei. Ingen flere flasker. Men jeg fikk to, da. Hva er det? Det er et bål. Jeg så ikke det stedet. Jeg så ikke det når jeg gikk på min. Dette var ikke hele det, visst da. Jo, jeg var jo rett og slett der. Åh, nei, det var en. Åja, ok, torch. Det er jo bra, fucken. Ja, ja. Pillepåge. Ok. Nå mer sånn. Kan vi tenne på bålet? Det er ikke noe å tenne på rommet. Åja. Ja, men da fikk vi jo... Det er en sopp bak om soyra. Det er enda mer torch. Skal vi bak meg her? Nei. Oi, det var enda mer pile! Da er det ikke mer her. Oi, det er flaggemus. Kan du se? Hvordan er det man... Oi, nei! Jeg skal ikke skyte, jeg skal bare prøve. Du kan vel hente på da. Ja. Det er ganske bra da, at man kan hente tilbake siden. Kist. Jeg klarer ikke å ta den. Nei, ikke den, det er ikke den du vil ha. Oi! Hva er det? What? Hæ? Haha, du fant meg. En kuruk. Ja, ok. Du er ikke hester. Du kan se. Children of the Forest. Det var jo, ja. Det var litt søt da. Oi. Åja, så da skal vi bare... Ok. Vi kan se om vi finner deg. Skal vi vente etter sånne folk. Sånne skapninger. Hva er mer med da? Se om man har mer. Ja, bare ta opp den der pilen. Nei! Jo. Nei. Nei! Jeg må legge den lenger. Nei! Kasta stein på den beste kompis! Åh! Du er slags løsning. Ja. Skal vi... Ja. Ja, han sier ikke mer da. Det var søt da. Yay! Pila mi? Ja, du tok den, tror jeg. Ja, ja. Ok, videre. Det er et ekorn. Nå har jeg masse mat! Nei, den stikker jo av. Jeg var så nærme. Den er gul prikk, lys. Gul prikk, ja. Du går motsatt deg. Ja, vet. Ok. Jeg må ikke... Jeg måtte bare få meg vekk fra deg. Men du går... Ja, gå bare rundt der. Ja, det går nok fint. Men jeg piler på igjen, men jeg kjenner ikke helt hvordan vi skal bruke. Du
du holder det inne knappen, og så sikter du, og så slipper du knappen. Er det den nederste knappen? Ja, og så spetter du den for å slippe pilen. Det er det sånn. Det var mange typer sopp. Ja. Bort dit da. Ser vi punktet, hvis det er det jeg skal? Oppå den der knausen, eller den der. Oppå den fjellet? Kanskje det? Jo, jeg tror det. Ja, det er oppå den fjellet. Nei. Om innekjøp. Masse monster. Ja. 1, 2, 3. Åh, men det er for meg. Det er en båg. Ja, men jeg kan ikke bruke den. Er det ikke meg her? Fisk. Jeg tror ikke fisk er mange greier. Jo. Og for fiskestanger var det sånn på gamle salater. For ikke det er fisk. Det er nesten en mini-game i denne skolen. What? Du tok den hele. Hæ, ikke sånn at du skulle. Oi. Jeg er mest en fiske. Nei, nå drukner du. Ja. Nei. Gjorde du det? Ja. Nei, han. Jeg drukna han. Han drukna, men du... Men jeg døde ikke. Det var ikke. Du mistet et liv, altså. Han klarer sikkert å få seg opp igjen, da. Det var et liv du mistet, faktisk. Ja, men jeg hopper opp igjen, da. Tar jeg siste. Tar jeg siste fiskene? Jeg føler meg ikke spennende, da. Ja, men hvordan skal jeg komme opp, da? Det er ikke litt takk. Nei, jo. Det er siste fiskene. Det er nok. Jo, jeg er nok fisk. Så må vi se på kartet. Det er rett der. Ja. Og du skal bort på haugen der. Men den der også. Ja, snikker rundt kanten av det. Svømme. Ja, prøv. Oi, det drakk. Det var fint. Nå er venninne enda da. Du kan jo se bort på den minste haugen. Oi. Du vil ikke se om jeg ser. Nei. Jeg synes det er bedre den måten, sant? Lyft å ikke vite om han er rett bak. Ja. Ok, nå kan jeg se for når det er trygt, sant? Trygt hvis han er rett bak, du. Nei, han står der. Hos seg med sola. Men det er jo en der også. Ja, jeg kunne dit da. Men da er det jo veldig rett for han å se meg, ikke det? Det er sånn veldig rett med. Nei. Oi. Trykker. Oi, ja. Examin. Skal jeg finne frem den? Nei, den gjør det selv. Automatisk. Sånn. Det ser litt rart ut med den store øksa-parken, men den pilen var kul, da. Monsterstil. Ja. Pass opp for fallende sted. Ja. Så blir alt svart. Ja, men det er også å ta det. Jeg tror ikke det går an å ta det. Våkner opp. Så nå klarte vi den første greia vi skulle gjøre. Det var å gå bort hit og låse den opp.
Ja. Du ser jo så mange griner. Tåret. Kult. Åh, så da får vi kart over Cristiano. Hele. Så det er sånn som i Assassin's Creed at du må opp i sånne tårn for å få kart og se hva som er i nærheten antagelig. Sånn, for hvis du ser noe så er det jo masse kart rundt om. Så da er det en stor verden. Stilig. Kanskje jeg skal ete noe? Jeg har litt lite liv nå. Bare sånn i tilfelle jeg dør. Hvis du hopper ut for kanten, tror jeg. Ja. Kan du ete den? Jeg kan ete. Du kan ete den rå, faktisk. Ja. Sushi. Nei. Sushi. Oi, jeg har masse sopp. Oi. Ja, men da tar jeg en sushi, da. Du sa jo nettopp du har masse sopp. Ikke lurt å ete det i stedet for. Da har du masse. Ja, men det var bare et halvt. Skulle lage noe annet. Åja. Ja, men jeg kan finne mer fisk. Oi, brenner det der greien der nede? Nei, bare lyset. Hva er det vi egner her? Ja. Ja, det er liksom trykket på... Nei, men... Ah, det er akkurat. Man trenger... Oi! Det var... Takk for det. Ja. Du trykte A for å klatre ned, sant? Ja. Mhm. Ja. Men... Noob. Men det blir jo saver da, det er jo bra. Noobens. Så man dør ikke helt. Og det er jo hyggelig. Jeg tror du kjenner at du døde litt innvendig nå når du... Ja, jeg gjorde det. Skjønte det. Nei, men hvis du... Nå er det låst der. Oh, ja. Hvis du står på den der blaue... Hæ? Blaue rundingen der borte. Den? Ja. Det er litt hopp. Hva da? Nei. Det var ikke det. Jeg synes ikke det. Nei. Du må ni der og holde som du ikke skal trygge. Du kan hoppe ni der. Men du kan ikke hoppe ned på neste. Det var litt kjellig. Oi. Jo, men man kan hoppe ned. Man må bare treffe. Ja, men du gjorde jo ikke det. Nei! Men jeg tror ikke jeg klarer å klatre heller, så. Nei, men hopp bort da. Hopp! Hopp! Oi. Ja, sikt nå da, så må vi slippe. Ah, en gang til. Ja, nå begynner det å bli ganske trygt her, eller sånn. Oi. Hva er det sånn? Hva er det der oppe? Hæ? Og den der paragliden, den har vi i Mario Kart. På bilene. Det der er jeg sitter for. Skal vi fortelle han det? Yes. Ok, da. Nå. No. Han svarte ikke så veldig utdypet. Atrocity. Calamity Ganon. Ja. Ja, det er noe mystifistisk som foregår der borte. Ja, da. Og siste bossen da, tror du? Åja, det kan godt hende. Men det var jo ganske nærmere da. Så vi må liksom gå på alle andre plasser først, og så tilbake der. Det kan hende. Skal vi... Så klart. Oi. Det så ikke ut som det var så langt ned, da. Jeg tror det var flagg og greier, da.
Ja. Det står ikke så langt ned, da. Oh. Oi, nei, ups! Nå trykte jeg. Gi meg paragliden din. Ja, men du er litt frekk. Ja, jeg er det. Ja. Nå så da kan jeg... Isolated plateau. Mm. Oi! Old man. Så da skal jeg gjøre fine skatter til han, og så gir han meg paragliden. Ja. Han er ikke redd for en monster. Han lyktes veldig fort heller da. Oi, der er fiskene mine. Hva er det? Kan jeg snakke med han? Vi må prate med han. Åja. Hva er det oppe i skyene der? Stygge dom og greier. Ja. Stygge mann. Så da skal jeg gå bort hit da. Ok. Går jeg bort til den der. Der, og så lyser det. Ja. Jeg kan svømme. Jeg var jo så flink på å svømme. Ja. Kanskje jeg finner noen fisker på veggen også. Oi, search. Hæ? Skal jeg searche den? Wow. Det er en gammel skru, faktisk. Ja. Det er bra. Ja, det var akkurat det jeg trengte. Nå kommer jeg her. Oi, den åpna. Nei, ikke en kiste. Ja. Jeg tror vi kommer oss over. Ja. Og du bruker den der som... Da bruker den. Men det går fort da. Nå får vi her. Litt for lære skruer. Ingen kroska. Jeg har funnet ganske masse ting, egentlig, da. Mm. Det har jeg. Forrige gang vi spilte, så fant vi... Jeg bør dra over en skatt. Ja. Det kan være jømpes. Til deg der... Ja. Den der koruk. Koko-loko. Hva som var det skulle? Å, jeg har bort hit. Hva er det? Oi, det var en fin rullestein. Ja. Ok, da kan jeg gå. Åh! Oh! Oi! Kiste! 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 Det der fant vi deg. Vi har skjedd det der. Har vi? Åja. Hvorfor tak er det? Når det vakler ikke. Nei, hvorfor tak er det? Jeg må bare ta en kiste. Jeg har ikke vist at du kan ta den, men akkurat den er en kiste. Åja, har vi? Fiskene var veldig langt. Nei, dropp det. Nå kan vi gå til å seile nå. Ja. Takk for det. Jep. Skikke sleit. Travel gate. Ganske kult da. Det er det. Veldig fint spill. Men det er sånn samme mønster, så går det igjen ganske masse, da. Så jeg går inn her. Examine. Oi. Og jeg tror det var sånn teleporteringsgreier. Og der oppe står det den der serum. Jeg fikk av det der koruk. Den der, hva var det? Fikk egentlig en liten klatt. Nei. Det var en sånn der... Klatt greier. Samme det. Det er ikke så nøye. Men da er vi i den første mini-dungeon. Magnesis Trial. Ja, om en avsharin. Nå save han, så da får vi kutt ut. Ja. Da får du se her. Det var fint her. Ja. Ha det. Tusen takk for at dere har sett på. Gjerne legge igjen en like, abonner, følg oss på YouTube og alt mulig. Og så ser vi dere senere. Ha det! Ha det!